Ny leasingbil hvert tredje år en drøm for deg med bildealer. Eller privatleasing pest og plage kontra lån med pant i huset? I dag tema bil og finansieringsformer. Dette Kron og Mynt. Gjeng du med planer om å handle bil på privaten, ja, da har du mye å velge i, også når det gjelder finansiering. Et nytt medlem i familien, og dermed behov for bedre plass i bilen, har sendt familien Kalvagen ut på biljakt. Prøvde til en bil som får plass til det her to her. Ja. Pluss en som 6 uker, som ja. Skal i et annet sete. Ja, så flott. Bilforhandlerne tilbyr stadig flere typer finansiering, og det kan fort være lett å la seg friste av tilsynelatende attraktive leasingtilbud. Når det gjelder salg av biler, så ser vi en trend i retning av mer salg av nye biler kontra brukte. Og det henger jo godt sammen med blant annet privatleasingløsninger. Men dersom bruksbehovet endrer seg, kan det fort bli en dyr affære å løse seg fra kontrakt. Flere opplever også tvistesaker ved tilbakelevering etter endt periode. Mange er redde for at forhandleren da er veldig streng ved tilbakelevering av bilen etter 3 år, men det går på vanlig vedlikehold, og det som måtte være av bulker, skrammer, skal jo da være av en sånn karakter at det skal utbedres uansett. Så det er nok litt overdrevet. Vanlig alminnelig bilhold er godt nok i den sammenhengen der sånn. Oi, denne var fin, pappa. Den var fin. Ja, vi må ha inn noen barnesetter, de kan ikke sitte bare i de setene der. Men for familien Kalvehagen er ikke leasing et alternativ. Med tanke på hvordan de skal finansiere det, så blir det jo lån. Og det kan godt være at disse her selgerne kan tilby meg noe, men jeg tror jeg blir til å låne på huset, som det heter. At man utvider det lånet med sikkert i huset. Blir det en ny bil? Ja, nå blir det hjemme å tenke på det. Jeg har fått en fin brosjyre, så kan jeg i hvert fall se litt. Men må inn i tenkeboksene, må det. Halvor Årnes, du kan bil, og du kan finansiering. Nå det ikke alle av oss som kan betale en bil kontant. Og da det jo en del finansieringsalternativ. Hva kan vi velge? Da vil jeg si at det finnes 3 ulike alternativer. Det ene er leasing. Som da jo egentlig at du låner eller leier bilen av et finansieringsselskap. Privat leasing, og det er blitt vanligere. Det har blitt mer og mer vanlig faktisk. Ja. Det har det. Ja. Så alternativ 2 og 3, som jeg kaller det, som da lån. Da låner du penger til bilen, og da det 2 valg. Det ene at man låner med sikkerhet i bilen, ofte omtalt som salgspant, eller at man låner med sikkerhet i en bolig hvis man har det. Og det det gunstigste da? Ja, der det jo flere valg å ta hensyn til. Dersom man skal tenke rente, så vil normalt sett det være billigst å låne med sikkerhet i boligen. Men da det også viktig at man har en verdi i boligen som gjør at man kan finansiere med pant i boligen. Ja. Men jeg har sett privat leasingkampanjer der renta 1% gjennom 3 år. Ja. Og bostadrenta jo ikke så låg. Nei, det stemmer. Og det hender at disse leasingselskapene har noen kampanjer. Og det kan være flere grunner til det. Det kan jo både være at leverandøren eller importøren er med og skal kalle sponsor det laget som der for å få solgt bilen. Ok. Men det ikke bare renta jeg må tenke på. Jeg skal innrømme at jeg litt skeptisk til privat leasingbiten. Fordi jeg har lest at de ofte gir deg mindre når du leverer bilen tilbake, fordi du kanskje bulka litt og så videre. Hva kan du si om det? Ja, det jo sånn når du leaser en bil, så leier du bilen. Og det betyr at den som leier ut bilen til deg, han skal ha betalt for det verditapet som på bilen. I tillegg til at han skal ha en rente på det han finansierer. Ja. Og da jo alltid usikkerhet når du leverer bilen tilbake, om det hvordan tilstanden på den. Hvis det har vært mer slitage, eller større bulker, eller flere riper enn hva man normalt skulle anta, så vil forhandleren gjerne kreve kompensert for det. Ja, og da må jeg punge ut, rett og slett. Det må du punge ut. Ja. Men samtidig så er det viktig å ta hensyn til at dersom du kjøper bilen selv, og ønsker å selge den etter 3 år, som jo vanlig en privatleasing på, ja, så vil du også få et verditapp dersom du har fått store bulker eller
flere riper på bilen enn normalt. Men bilen jo ikke min etter 3 år. Da må jeg levere den tilbake. Du må ikke levere den. Du kan fortsette å leie den, men du har alternativet. Lån til bruktbil med pant I huset, altså til bruktbil, færre det hos deg? Det kan du få her I Sparebank 1 Telemark. Det riktig. Og det som viktig å se på da, det jo selvfølgelig om du har verdier I boligen din, som gjør at vi kan finansiere den bilen inn med sikkerhet I boligen din. Lån til bruktbil med pant I bilen da? Det også fullt mulig. Det det. Det Da tar vi noe som vi kaller for salgspant. Da tar vi kun sikkerhet I bilen. Og det på en måte enkelt å gjøre, og det også en helt vanlig form å finansiere på. Normalt sett så vil da renta med kun sikkerhet I bilen være noe høyere enn det du har på boliglånet ditt. Ganske kort da. Det farlig fort å få lån eller finansiering på en eller annen form hos bilforhandleren, ikke sant? Feil svar nærmest på sekundet. Det ikke det grei skuring da, I stedet for å blande inn banken? Jo, det kan man godt si. Vi anbefaler jo på en måte at når vi ser på en finansiering, enten det skal være bil eller bolig, så vil vi ta en total gjennomgang av din og eventuelt familiens økonomi, som vi mener positivt. Da tar vi hensyn til om du faktisk har råd til å betjene denne bilen, og vi ser det under som en helhet. Og det gjør ikke bilforhandleren, mener du? Det tror jeg ikke han gjør. Han går stort sett ut fra ligningstall og statistikk der. Ok. Nå jo ikke gitt at en kan eller skal ordne seg en flunkende ny bil. Her sjekklista for deg som skal handle brukt. Sjekk kilometer sånn. I gjennomsnitt så går en bruktbil rundt 15 til 20.000 I året. Vi har også de som selvfølgelig har passert 100.000. Det en magisk grense på bruktbil. Men det ikke noe farlig å kjøpe en bruktbil som har gått 100.000 heller. Men da det viktig å sjekke servicehistorikk og se hvordan bilen fulgt opp. Skriv kontrakt. Det på NAF.no så finner du en veldig fin og oversiktlig kjøpekontrakt som på en side og som litt forståelig for begge parter. Fyll ut denne ordentlig. Selger pliktig å oppgi det han vet om bilen, men det kjøpers plikt å kontrollere bilen. Årsavgift. Der det viktig at man enig I forkant hvem som tar den. Få det ned på kontrakten, så slipper du noe uenigheter. Omregistrering. Der det anbefalt og viktig at selger tar seg av den biten med omregistrering av bilen. Det også viktig å sjekke at det rettmessig eier som selger bilen og kontrollerer dette åpne på vognkortet. Og husk, før en inngåelse av en kjøpekontrakt, så ta med bilen, få kontrollert den, enten hos NAF, eller så kan du komme til oss hos Grønland Auto. Halvor, vi preker biløkonomi. Når skal jeg bytte bil? Hvor ofte? Det vel I utgangspunktet ikke noe fasitsvar på det, vil jeg si. Det jo sånn at verdien på bilen faller jo desidert mest de første 3 årene, pleier man å si. Samtidig så det jo sånn da at etter de 3 årene så kommer gjerne det noe mer påkost med hensyn til reparasjoner. Men det ofte egentlig en litt sånn smak og behag, vil jeg si. Hvor flink man til å vedlikeholde? Hvor flink man til å følge opp servicer? Og det kan også være forskjell på bilmerke til bilmerke, hvor mye de faller I verdi. Men skal jeg handle ny eller bruka med tanke på biløkonomien? Ja, hvis det var et enkelt svar på det, så hadde det vært enkelt. Dine penger blant annet ute og gjør mange undersøkelser på det her, hva som lønner seg. For noen bilmerker så sier de at det kan lønne seg å bytte hvert 3. år, for andre kan det være kanskje hvert 5., 6. år.
Dette forandrer seg, vil jeg si, og det litt sånn smak og behag, hva liker du, synes det veldig behagelig å ha en ny bil, hvor du har en garantitid, gjerne på 3-5 år, så jo det en viss sikkerhet for deg selv, som også komfortabelt. Men da skal jeg utfordre deg litt da, om du køper en ny bil, ja. Som du selv til meg etter 3 år, ja. Og jeg køper altså din bil, bruker og fremleis 2 år at av garantien. Hvem har gjort den beste bilhandelen? Nei, det et godt spørsmål, men det også et økonomispørsmål, og det handler om at ok, kjøper du ny bil, så jo det dyrere, så etter 3 år så har jo bilen gjerne falt bort mot 40-50%, som gjør jo litt, det jo litt med hvilken lommebok man har også. Men spesielt med mannfolk, så har jeg inntrykk av at det alltid lurt å bytte bil når gubben vil bytte bil. Ja, ja, ja. Og en ubetyr alltid kjæringa om at det nå det skal skje. Ja. Og det i alle fall ny bil, og det må vi gjøre nå. Selvfølgelig, selvfølgelig. Ja, men hvorfor er det så mye følelser inn i bilen? Nei, det kan jo også være at det er ofte litt ekstra stas å ha en ny bil. Og det kommer jo stadig nye merker og nye modeller, og gjerne med litt mer ekstra stasj, som kanskje vi gutta liker ekstra godt. Ditt desidert beste tips da, når det gjelder biløkonomi, ditt tips? Det å være flink med å vedlikeholde bilen, følge servicer og passe godt på bilen. Halvor, har du selv ny eller bruket bil? Jeg har brukt bil. Ja. Takk for at du kom i rånebilen din fra Bø til Kronemynt. Jo, takk, takk. Denne utgåven av Kron og Mynt er historie. Takk for laget, og god bilhandel.